ute kan stå, så lenge solen den glittrer på bølgene blå. Så ta imot her og nå, for neste dag kan bli grå. Og det finnes mange som aldri et lysglimt kan få. Og hvem har sagt deg at du kom til... Ja, jeg heter da Bjørn Pedersen. Kommer ifra Repparfjord. Jeg er også leder i Vestfinnmark Sjøsammenforening. Og jeg mener at vi skal avvise Helga sin. Hun har sviktet oss totalt. Vi skal gå inn på smittutvalget sin. Sine greier. Skal vi ha sjanse å berge, eller at vi skal ha noe som heter fiskere igjen i Finnmark? For her er det masse som har gitt opp nå. Galler hele tiden imot sjø. Så slutt så gir de opp. Og motbør uansett hvor de er henne. Og til han Jon Egil så tror jeg ikke at det er noe løsning å forhandle. Når vi er ferdig å forhandle og få alt det her igjen da, så hvem som skal fiske nok da? Vi har ikke fisket igjen. Jeg har lodd på havet siden jeg var guttunge. Og det er skremmende å se hva som skjer. Det er bare forgubbing. Så hvis ikke vi får smittutvalget sin innstillinga inn nå, så tror jeg det om 10 år. Så tror jeg det at ikke vi har fiskere igjen i Finnmark. Så sterkt vil jeg si det. Men bare gå tilbake til min egen hjemkommune, Kvalsund. Der er ikke fiskere igjen. De har gjett opp hele gjengen. Bare motbør, alle veier hvor de har. Det er noen som er igjen, det er gamle folk over 70 år. Ja, der er det vel noen ungdom, men jeg tror de også kommer til å gi opp. Jeg er sikker på om 5 år, så er det kanskje ikke mer som en parter båter igjen på i hele Kvalsund kommune som driver. Det er nær slett ikke fiskere under 50 år. Så skremmende er det å se. Så jeg tror jeg bare nøyde både veien at vi får smittutvalget sin innstilling. Eller så tror jeg det er døden for oss, eller for dem som er fiskere, og dem som skal satse på fiskeri. Jeg er faktisk så skremt at jeg vil ikke råde ungdommen til å satse på fiskeri. Det er mulig at jeg ser mørkt på det her. Det kan gå til. Det får andre avgjøre. Stedet for krisen i vinter med tørrfisken, saltfisken, krisen går ned. Ja, ungdommen går ikke ombord i fiskebåten og så begynner å jobbe så halvt ihjel og så ikke får noe igjen. Så jeg vet ikke om jeg har noe mer å si. Jeg vet ikke om jeg skremte dere. Men det er bare sånn som jeg ser det, etter min mening i hvert fall. Siden jeg har rott på havet hele tiden. Før i tida, så var det så mye kjarka på vårtorkefisk at man gruer seg altså å gå imellom dem. I dag blir vi nesten redd hvis vi ser det 2 båter kommer i råk ut. Da blir vi skremt. Hva er det her for noe? Takk. Ja, jeg føler meg egentlig mye bedre enn jeg forstår. Men jeg glemte å si innledningsvis takk til alle sammen som har sett nytte av å komme hit i dag. Og jeg vil rette en veldig stor takk til han Harry Johansen og Torun for den filmen de har fått til. Den har virkelig visst Norge hvordan fjordfiske er i realiteten. Og når det gjelder denne saken som vi er samlet for her i dag, så er det veldig viktig nå at ikke vi alle sammen går hjem og tenker nå har vi gjort våres. For det her er slett ikke noe som vi har gjort våres. Det her er bare en liten begynnelse. Og jeg ser det mange her i dag, men jeg håper det er i hvert fall de dobbelt så mange, 3 ganger så mange som møter opp på neste møte vi har.
det trengs. For hvis, hvis vi skal få igjennom det her Kystutvalget sin innstilling, så krever det stor, en stor styrke, en stor bredde. Man kan godt hevde samisk rett, og man kan godt kanskje få det også til. Men hvis man begynner å hevde en samisk rett, så får man akkurat like mange motstandere blant sin egen som man får der nede på tinget. Det som er viktig, det er det at alle vi som har levd av fiske, jeg er kanskje en av de yngste her, som, og kanskje en av de yngste fiskerne i Norge, men jeg var med og opplevde fritt fiske i 1989, og jeg opplevde stoppen 18. april 1989, og jeg opplevde kvotefordelingen 1990. Og jeg kan fortelle så mye at mange voksne, store, svære ruffelgubber av fiskere satt ned i fjæra og trillet en tåre. Det er ikke å legge skjul på. For hvor fortvilende var det ikke når en fisker med en stor familie, nyetablert, med båt og alt, ble satt på land med kanskje 1700, sånn som i denne filmen, han Andersen hadde satt med 1700 kilo og skulle innære en familie. Men faren min, han hadde 7 tonn og skulle innære en familie og et nytt hus og en ny investert båt. Det er klart at og så når man da i tillegg klarer å se at havet den buler med fisk på yttersiden, du får ikke lov å ta den. Du har ikke pålegg på brødet til familien din. Send unger på skolen uten pålegg på brødet. Det er så sterkt, og Harry har klart å få mye ut av det frem. Men med det at det ikke skulle virke stakkarslig, så er ikke halvparten engang kommet frem. Jeg må si, jeg trillet en tåre første gang jeg så den filmen. Fordi at jeg husker fortvilelsen blant fiskere. Så godt. For det var så fælt å se sin egen far var fortvilet. Det var så fælt å se onkler og se slektninger sitte og ikke vite hva man skal gjøre for å få inn penger. Og så det verste var at fisken var der. Det var fisk nok.